vi I design og håndverk har holdt på med, og hva vi gjør I timen og ja. Også for å få et bedre fellesskap der på skolen, sånn at de andre linjene blir mer klare på hva vi på design og håndverk driver med. Det også et samarbeid siden byggfag har vært med, og alle gruppene på design og håndverk har også vært med. Så da blir det på en måte et samarbeid da, som får skolen sammen. Men det var utrolig mange antrekk dere hadde. Dette noe dere har jobbet med I lang tid? Nei, vi begynte å jobbe med dette forrige uke. Eller litt, litt før påskeferien var det. Vi har sydd antrekk hele året, så det antrekkene som både førsteklasse og andreklasse har laget I løpet av dette skoleåret da, som vi viser frem.